Se for deg at du sitter på bussen. Den samme bussen du har tatt hundrevis av ganger før. Men i det siste har reisen gjort deg nervøs. Du føler deg urolig med så mange mennesker rundt deg. Følger folk spesielt med på deg? Planlegger de noe? Du føler deg forfulgt og hører stemmer. Hvor kommer de fra? Er noen ute etter å ta deg? Dette er noe du kan oppleve hvis du er i ferd med å utvikle psykose. Psykose er en forvirringstilstand der man kan oppleve ting som ikke er virkelige. En måte å forstå det på er at hjernen gjør en feilkobling. Den spiller deg et puss. Situasjonen på bussen kan kanskje virke skremmende for deg, men folk rundt deg vil ikke oppleve situasjonen på samme måte. Det finnes flere symptomer på psykose, som for eksempel å føle at man blir spesielt lagt merke til, eller å høre stemmer. Vi kan alle oppleve dette i ulik grad, men det er først når de blir plagsomme eller påvirker hverdagen vår at det kan være et tegn på en psykoselidelse som bør behandles. Hallusinasjoner er når du ser, hører eller lukter noe som ikke er virkelig. Det vanligste er å høre stemmer. Vrangforestillinger handler ofte om at du føler deg forfulgt eller overvåket, men noen kan også forestille seg mer utrolige ting. Måten du tenker på kan også forandre seg. For eksempel kan du oppleve at tankene stopper opp eller raser av gårde, det du sier blir rotete og usammenhengende, og konsentrasjonen og hukommelsen din blir dårligere. Psykose kan også utløse endringer i måten vi føler og oppfører oss på. Det kan svinge mellom at du føler deg gira og er aktiv, til at du blir deprimert og ikke orker å være sammen med andre. Du kan også kjenne deg flat i følelsene og uten motivasjon. Som du forstår kan disse symptomene virke veldig skremmende. Ofte skjer utviklingen gradvis, fra vage symptomer i begynnelsen til tydeligere og mer plagsomme over tid. Derfor er det viktig å søke hjelp tidlig. Da øker sjansen for å bli bra. Dessverre er psykose et begrep omgitt av myter og feilinformasjon som kan gjøre at de som trenger det ikke oppsøker hjelp. En av mytene er at personer med psykose er farlige og voldelige. Noen kan bli aggressive, men de fleste med psykose er ikke mer voldelige enn andre mennesker. Det meste av volden i verden utøves jo av mennesker uten psykose. Schizofreni er en av psykoselidelsene. Mange tror at det betyr at man har flere personligheter. Det å ha en splittet personlighet er en annen, sjelden lidelse. Mennesker med psykose har sin egen unike personlighet, akkurat som alle andre. Mange er redde for at en psykosediagnose fører til tung medisinbruk resten av livet. Medisiner kan være en viktig del av behandlingen mot psykose. Men akkurat som med symptomene vil medisinbruken ofte avta over tid. Og en god del slutter helt med medisiner. En annen myte er at ingen blir friske av psykose. Forskning viser at de fleste blir bedre, og mange blir helt friske. Det er også mulig å leve et godt liv med symptomer. Som du forstår er psykose mye forskjellig, men det er også mye det ikke er. Skulle du eller noen du kjenner oppleve symptomer, så er det viktig at du oppsøker hjelp. Jo raskere, jo bedre. Og ikke vær redd. Det er hjelp å få. For med riktig behandling trenger ikke psykose å være så skummelt. For mer informasjon, kontakt ditt lokale tipsteam, DPS eller fastlegen.